Hallo, og velkommen tilbake til Einar spiller Huseland UHC. I forrige episode brukte vi veldig mye tid på å se etter om vi fant noen på overflaten, men fant ingen og begynte å grave oss nedover igjen. Og etter å ha hatt et... Ok, for å fortsette. Etter å ha hatt et klammeri med en creeper, så fant jeg diamanter, og kan endelig, tenkte jeg, her jeg sitter nå, 2 år senere, og kan endelig lage en enchanting table. Men hva er det jeg gjør med de 4 diamantene jeg finner? Jeg lager støvler. Og jeg vet ikke helt, på det tidspunktet her så begynner jeg å lure på om enchanting kan ikke ha falt meg inn en gang. Det er mer diamanter der borte. Og der er det en creeper. Men det er i hvert fall tydelig at enchanting table er ikke noe jeg tenker på i det hele tatt her jeg spiller. For jeg bryr meg heller ikke om å plukke opp XP. Kast. Kast de sandstone og... Ja, ok, men da kan vi sitte her og irritere oss i fellesskap over at jeg ikke lager en enchanting table. Det ser ikke ut som det kommer til å skje i det hele tatt. Uffa meg. Så hva er planen med de diamantene som er der borte? Det gjenstår å se. Der er det en zombie, og det er et skjelett her et eller annet sted, som ikke er helt greit når det er lava rundt. Det er mye bannskap i chatten. Oi, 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 oi! Hva var det? Hvor kom det fra? Et skjelett prøvde å skyte meg, men jeg har ikke noe å skyte tilbake med, så... Oi, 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 oi! Pass, hva er det du gjør? Åh, et halvt hjerte til. Men der er skjelettet dødt i hvert fall. Et og et halvt hjerte ned. Jeg har fortsatt ikke funnet gullet jeg trenger for å... vinne tilbake de hjertene. Gyro er nede på 6, så jeg ligger fortsatt ikke verst an, men det er nå fortsatt folk som ikke har tatt skade i det hele tatt. Og det er gull der borte forresten, det har jeg glemt å påpeke. Ty. Hvor er dette skjelettet? Der spiser jeg i hvert fall opp den steken som de må fylle opp inventoryet mitt. Vi må prøve å vinne kontroll. Der er det en creeper. Hvordan skal vi hanskes med den? Det er rett og slett veldig, veldig mange måter et monster kan komme seg bort til meg her sånn. Der kommer creeperen. Han har sett meg, og er ute etter meg. Ikke ta diamant! Det var nesten det. Sånn. Nå kan vi se etter om det kommer mer mobs herfra. Det gjør det ikke. Her oppe da. Hører litt mobs. Det er best å bare tette igjen. Og tett igjen her også, tydeligvis. Prøve å sørge for at vi får arbeidsro med diamant og gull som er her borte. Sånn, ok. Da kan vi tydeligvis i ro og mak plukke opp resten av diamantene. Vi må ikke glemme gullet som er her borte heller. Den der til venstre der, sånn. Alt trygt, kysten klar. Nå er vi 3, 4... Nei, der, 4. Oi, jeg var ikke klar likevel. Hvor kom han fra? Han må ha sneket seg forbi. Hvordan klarte han det? Jeg skjønner ikke helt hvor han kom fra. Jeg hører flere ute til høyre. Jeg skvatt litt der sånn. Plukk opp det gullen, og så er du i hvert fall nesten ajour. Nå har jeg tatt mer skade enn et gulleple skal klare å helbrede, tror jeg.
Nå husker jeg ikke hvor mye et... Oi. Hvor mye et gulleple tar. Aha. Hvis vi... Nei, oi. Der hadde jeg litt flaks. Jeg sjekket ikke om det var lava under der. Nå har vi nok gull til å lage et gulleple. Vi er 2,5 hjerte nede. Mistet 2,5 hjerte. Hva holder du på med nå? Hva må plukke med deg den crafting table som er der? Vi skal visst lage dette eplet med en gang. Mhm. Nei, det gullet har allerede smeltet av. Og... LATP leder. Er den eneste som ikke har tatt skade enda. Men... Nå har jeg hvert øyeblikk nok gull til å lage dette gulleple, som kan gi meg tilbake litt helse. Bare det ikke kommer flere mobs og forstyrre meg. Der. Fort deg nå. Der. Nå har vi et eple. Så spørsmålet er, spiser du det med en gang? Eller venter du til du møter noen fiender? Og jeg tror at den lyden jeg hørte der, det var ikke noen som gravde, men det var fottrinnene til en mobb som går opp på jord eller grus. Der er zombien. Ja, det er fottrinn rett og slett, fotfall. Men nå skal vi tydeligvis trekke oss tilbake. Vi har diamantstøvler, vi har diamantsverd, vi har ikke begynt å enchante noen ting. Irriterer vannet av meg. Men vi er i hvert fall klar til strid. Nå går jeg ned igjen. Hvorfor det? Ok, vi skal kaste mer ting. Hva er det fett hesten driver med? Kanskje han har lyst på kamp han også. Hvorfor snudde jeg? Hva holder jeg på med? Er det nå jeg plutselig innså at jeg kan lage en enchanting table? Oi. Ok. Pass deg til høyre. Jeg tror ikke det kommer noe derfra, for der er det vel trygt. Sånn. Ja, Einar. Nå ser det faktisk ut som jeg endelig har skjønt at enchanting table, det er en fin ting å ha. Med bare 7 levels. Kan hende at jeg ikke får levels for å hogge opp redstone. Jo, det får jeg. Jeg tror jeg har fått litt levels av å hogge kull underveis. Hmm. 2. Tre. LATP har funnet en spawner. Fire. Nå. Uten å ta skade. Ikke verst. Men. Dette er tidspunktet når Einar endelig går ut igjen. Jeg har ikke alle ingrediensene, for jeg har også forkastet lære, så nå må jeg finne nye kurer å drepe. Jeg spiser gulleple. Nå skal vi se. Jeg hadde tatt 2,5 skade. Og et gulleple helbreder 2. Yes. Så da er jeg tilbake oppe på 9,5. Og er dermed på andre plass. Hvis man skulle drive og rangere etter hvor mye helse man har i hvert fall.
Er det natt eller dag? Det er dag. Litt flaks. Nå må vi ut og finne en ku å drepe. Og vi trenger også å finne litt... Nå må jeg tenke meg om. Reeds, så vi kan lage papir og lage bøker, så vi kan få til dette enchanting-tablet. Det er godt å se at jeg i hvert fall endelig kom på at det er noe som heter enchanting i det spillet her. Men får vi øye på noen? Får vi øye på en ku? Får vi øye på reeds? Og ikke minst får vi øye på motspillere. Det ser ingen. En liten skilling. Åh, der er det noen. Der er det noen. Hvem er det der? Hvem er det der? Vi er ikke enchanta eller noen ting. Han flykter. Han må ha sett oss. Er det av Farberg? Jeg tror det er Farke. Det er det. Vi tar innpå. Vi tar innpå. Nå blir det kamp hvert øyeblikk. Han er der, er han. Han flykter. Eller gjør han egentlig det? Han ser egentlig mer ut som han er litt sånn happy-go-lucky. Han har det travelt da. Men han ser ikke tilbake. Og der sprinter han. Ja, jeg tror han flykter. Nei, han flykter ikke. Fordi han stanser opp. Oi, oi, oi. Jeg har ikke tatt skade enda. Au, der tok jeg skade. Kom igjen. Han har diamantsverd han også. Men jeg vant. Ok. Jeg husker det her. Her sånn var jeg så sjelven. Ok. Jeg fikk en ekstra diamant, takket være det der. Han også har diamanthakke. Har ikke fått noe gull han. Han hadde ikke noe gull på seg. Endelig så begynner jeg... Oi, se her. Han hadde mye mer mat enn meg. To string. Jeg har mer nok kull. Jeg beholder gjerne. Behold stringen, vær så snill der, ja. Ut med ustekt kjøtt. Det ser ikke ut som det er mer å ta vare på der. Nå må vi passe på, for nå er vi litt sårbare. Bare 3,5 hjerte igjen. Og huske på å si good game. Oi. Ok. Good game, no rematch. Yes. Han var i tempelet som jeg fant helt i begynnelsen av. Og må ha gjort bomtur der. Akkurat i det han kom ut og begynte å gå, så kom jeg bak ham, og han la ikke merke at jeg kom. Det vet jeg nå i etterkant. Han så meg ikke før han snudde seg helt på slutten der. Men jeg svinger og svinger med sverdet og treffer han ikke en eneste gang. Men heldigvis, vi er tilbake i spillemodus nå. Nå er det om å gjøre å finne litt leather. Så vi kan lage en enchanting table. Det var synd han ikke hadde gull eller gulleple på seg. Jeg har bare 3,5 hjerte, og er dermed på siste plass i forhold til helse. Så selv om jeg klarte å drepe noen, så er jeg nå veldig sårbar. Men det kan hende at jeg er den eneste som har ingrediensene som trengs for en enchanting table. Nå er det reeds som gjelder. Begynner å bli kveld igjen. Dette er vel det tempelet som jeg var i. Har du tenkt å se etter? Nei. Siden Farka allerede har vært der inne, så uansett om det var jeg eller han som tømte det, så... Oi, der er det mobs. Så er det uansett tomt. Ikke noe vits å være der lenger. Ja vel.
Jeg har tydeligvis bestemt meg for å virkelig sjekke, da. Det er faktisk... Det er ikke åpnet gulvet her. Hva skal det bety? Hva i all verden? Er det en pressure plate der nede, så... Er det en pressure plate? Ja, det er det. Så Farke var her, men han fant ikke, visste han ikke om det kanskje, at det var at det er loot under en pyramide. Det kan godt hende. Åh, det er flaks. Åh, enda mer diamanter. Enda mer diamanter og gull. Og mere, og vær så snill, vær litt mer gull. Du har ikke sjekket alle kistene. Vent nå litt. Var jeg nå i alle kistene? Nå må jeg bare et lite øyeblikk, så skal jeg pause. Og så skal vi ta en replay. Nei, jeg sjekket ikke den siste kista der. Så det kan godt hende at det var mer gull i den pyramiden. Åh, nei, jeg må slutte. Jeg har flere opptak av UHC. Og det er rett og slett vondt å sitte og se på i etterkant. Jeg så i 3 av 4 kister. Åh. Og nå står jeg midt ute i ørkenen. Jeg står midt ute i ørkenen. Åh. Vel, så lenge jeg ikke bruker opp de siste 3 diamantene der, så er det, den moven der er grei nok, men jeg står fortsatt farlig til. Kaster fra seg den. Åh. Oi, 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 oi. Jeg har både siden og hvilken Minecraft-versjon det er. Det er nesten så det er fristende å laste opp det her i Creative Mode og se etter hvor mye gull som faktisk er i den pyramiden der. Selv om det er selvtortur å gjøre det. Åh, men jeg har blitt såpass tøff nå at jeg er ute og løper midt på natta. Og det er ikke verst. Det er mye tøffere enn det jeg var tidligere i denne kampen her, hvor jeg ikke turte å gå inn i tunneller med mobs en gang. Og her til og med så har jeg tenkt å lokke til meg. Ah, nå vet jeg hva jeg vil ha. Jeg vil ha de edderkoppene, jeg. Jeg har lyst på edderkopper til å lage, så jeg får lage meg en bue. Dette her er jo også før mob AI ble smart nok til at han styrer unna kaktusen. Se for eksempel på edderkoppen der som står oppe på kaktusen til den dør. Ok, kom igjen. Jeg mangler 1 string. Åh, filleren. Er det flere edderkopper i nærheten? Jeg har bare 2. De fikk jeg av Farke. Der er en edderkopp til. Kom her. Kom og få juling. Oi, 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 oi. Å nei, å nei, å nei, å nei. Men jeg tok ikke skade, og jeg fikk string. Yes. Perfekt. Da kan vi lage bua vår. En zombie har... Nei, han har ikke fått øye på meg. Sånn. Endelig ble vi kvitt den øksa. Mye skummelt. La oss lage denne bua ganske fort. Vi har 40 piler. Nei, men. Sånn, ja. Og. Der, nå er vi. Nei. Ikke interessert i sticks. Ikke interessert i den. Der, crafting table. Og da tenker jeg at vi runder av denne episoden. Ai! Ja, jeg tenker vi runder av episoden. Ses i neste episode.